sinh thôi ha mit navn Kim Jong Un jeg diktator og sykkel entusiast det veldig hyggelig å være her på Lingelike jeg gikk nemlig I sin tid på Lingelike folkehøyskole på idrettslinja eller jeg gikk ikke jeg sykla for jeg veldig glad I å sykle jeg lulle nå på våren ute og lulle eller vårlulle som jeg kaller det var ikke noe sånt Neste år har jeg tenkt å kuppe hele turen. Jeg skal nemlig stille med eget lag. Jeg har eget lag som oppkalt etter faren min. Nemlig Kim Jong-il. Og der har jeg fått tak I tre veldig bra sykkelitter fra Nordkorea. Nemlig blødlende ping. Det kiping, det doping og det sleiping. Det nemlig sånn at kipping og sleiping de skal jobbe med å pløvesplenge hele tiden taktikk og pløvesplenge feltet. Splenge helst, men hvis ikke de klarer bare pløvesplenge. Og så kommer da til slutt kanonen, doping. Han veldig glad på å spytte, han kommer som en lakett på slutten. Ja, det mange som spør om han alene, men jeg kan galatele at doping alene. Han nemlig sånn at han dusser hver dag. Han veldig flink. Neste år så har jeg da kuppa. Tatt over hele Tour of Norway, og da skal det hete Dictators of Norway. Og jeg har selvfølgelig har jeg skaffet hovedsponsor, og det blir selvfølgelig Kims. Hei! Hei du! Vil du ha kos? Ingen kos, ingen Kim.